Ja, velkommen her til Kvinesdal og Lister videregående skole. I dag skal vi inn på skolen og treffe en gjeng fra 3MK som har vært med oss og jobbet ganske intenst rundt UKM. Nå skal vi inn og snakke med dem litt om en filmworkshop som vi skal ha på utsikten den 24. til 26. januar. Og det som er litt morsomt med den workshopen der, det at det faktisk et helt sykt bra tilbud, for det 30 ungdommer som kan møtes der og få gratis overnatting på utsikten, gratis mat og festmiddag sammen med voksne filmskapere, og i tillegg så får de faktisk hele workshopen, enten som kortfilm eller animasjon, helt gratis. Og det et samarbeid mellom Kvinesdal kommune, Lyngdal kommune, Lister videregående skole, med finansiering fra UKM Norge og Film Kino. Så la oss gå inn og se hva de sier om saken selv. Jeg heter Renate Løland. Jeg heter Martine Eie. Jeg heter Veronica Kristiansen. Og vi i 3. klasse på mediekommunikasjon i Kvinesdal. Hva tenker du om filmworkshopen på utsikten? Jeg synes det en veldig god idé, i hvert fall for ungdom i Kvinesdal. Derfor er jo de utfordrer seg i hobbyen deres, som film. Mm. Eller bare vil prøve noe ut, eller bare vil utløse sin kreative side. Vi har jo treffet mange store mennesker der, som vi ikke kanskje har treffet før, og samarbeider med dem videre i livet. Mm. Jeg synes det litt kult at det kommer en del norske sånn, filmskapelsen her i distriktet. Så kan du prate med dem, diskutere litt film og sånt, og skape litt kontakt, liksom, litt nettverk. Det synes jeg er stilig. Hvorfor ville du vite det? Det er jo å forberede meg litt til å jobbe videre med det. I at det kan være senere i livet jeg begynner å ha litt film i mitt yrke, ekstra, som er reklame. Jeg synes jo det er veldig gøy at vi skal få det her i Kvinesdal. Og selv vet jeg ikke helt hva jeg vil bli senere, men det er jo en mulighet til å finne ut av det. Ja, kanskje jeg liker det med film mye bedre nå, finne en kultur da. Jeg vil jo selv jobbe med filmregi, så for meg så føler jeg at dette er en veldig god mulighet til å få litt bedre innblikk i hvordan det er å jobbe med film, når jeg kan prate med folk som driver med det, til vanlig. Men, hvis dere hadde en drøm, eller har dere en drømmefilm, og hvis vi hadde ubegrensede ressurser, hvordan film ville det vært? Animasjon, fantasy, med drager, magi, ja, alt sånt med fantasy. Stilig. Jeg vil ha valgt en film gjennomført, for jeg er veldig interessert i det. Jeg liker sånn unaturlige krefter, så det ville blitt en film. Ja. Jeg tror jeg også ville satt seg på noen sånn fantasy-greier. For jeg har alltid vært veldig interessert i drager og eventyr og alver og feer. Så det hadde sikkert blitt litt sånn, kanskje litt Narnia, litt Ringenes herre, litt sånn type ting. Eller kanskje bare fokusert på en myte. Det hadde jo vært stilig. Sånn myte, legende og sånt. Det er gøy.